Hello. How do I keep? Ja, hvem du? Thea. Thea, hva skal du gjøre? Hoppe. Ok, har du noen triks du skal ta, eller er det lengde og stil å kjøre på? Lengde og stil, ja. Ok, da sier vi bare lykke til, så skal vi følge deg over. Du bare venter til kameraet og sier at det er bra. Er du klar? 1, 2, 3. Intervjuet med seg et kvinne. Hvordan gikk det da? Ja, hvordan synes du følte det? Var det sånn du forventet? Ja, det er ikke mye bedre, men det er forventet. Ja, men da sier vi takk for nå. Oi, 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 oi. Oi, stilen. Bra! Thank you.